Vi satt jo på skolen en mandag morgen, og da jeg viste Johanne disse klippene her. Og under forelesningen så klarte vi ikke å ta øynene vekk fra disse YouTube-klippene. Vi gikk rett inn på savejapandolphin.org. Johanne bestilte seg et armbånd for å donere penger, og jeg kjøpte da det filmen The Call. Men så skjønte vi at det er ikke nok, altså det hjelper ikke å bare kjøpe et armbånd, det hjelper ikke å bare kjøpe denne filmen her. Vi skjønte at vi måtte ned dit og se hva som foregår, og skrive en blogg og belyse dette her til Norge. Det er jo ingen av de vi snakket med har hørt om hva som foregår i Japan. Mens dette er veldig kjent internasjonalt, som dere så på traileren, så er det jo Rick O'Barry som har jobbet med Flipper. Han er jo også en av de som styrer Save Japan Dolphins. Han kom jo da i kontakt med, som ønsket at vi skulle komme oss ned dit og hjelpe oss masse med informasjon. Også taggruppen, hvor Julie som sitter bakerst er en av de som leder den. Og selvfølgelig Sea Shepherd som var der nede. Og denne sesongen varer da fra september til mars, det er et halvt år. Og da har det første gang det halve som vært nå, har det vært folk der nede hver eneste dag fra Save Japan Dolphins og Sea Shepherd. Og de kom jo vi da i kontakt med og fikk masse god informasjon. Og etter tre måneder fra første dag vi fikk vite om dette, så satt vi på fly til Japan. Som er en 12-timers tur til en reise som skulle bli et minne for livet, men også en veldig vond og psykisk utslitt tur da. Vi er studenter, så det er jo også selvfølgelig dyrt. Men når man virkelig har en følelse om at dette må man gjøre noe med, så spiller jo ikke det noen rolle. Vi var der 10 dager. Hver morgen stod opp klokken 6 og dro da ut for å se om båtene kommer inn. De skal da ha delfiner inn i denne bukta som kalles The Killing Cove, hvor de slakter dem brutalt. De lider i flere timer, de blør seg ihjel, de dreper familier, de er jo flokkdyr. Og det å være vitne til sånt, de gjør noe med en da, i 10 dager. Så som vi satt jo hver morgen kjørte opp til en ås, hvor vi da så båtene langt ute, stod med kikkerter for å se om de kom inn med en flokk eller ikke. Og med en gang vi så at båten nærmet seg, det er svære fiskebåter, måten de jager delfinene på. De har en jernstang ned i vannet, herregud, ja. Og de står med hammer, og de hamrer i disse jernstangene, og det lager en lydvegg for delfinene. Og de blir så redde, så de kommer ikke unna denne lydveggen som båtene omringer disse delfinene da. Og da kjørte vi fra den åsen der til en annen ås for å se hvor mange delfiner de hadde. Og om noen klarte å komme seg ut, noen dager fanget de dem bare. For de får jo mellom 150.000 og 300.000 for en dollar for en levende delfin. Så de tjener jo veldig mye mer på å selge de kontra å drepe dem. Men i Japan så spiser de faktisk delfinkjøtt. Befolkningen i Japan er ikke klar over at de spiser delfinkjøtt. Kjøttet blir merket som valkjøtt. Og det, delfiner de inneholder kvikksølv, som også er giftig for menneskene. Så ja, befolkningen er jo ikke klar over at de spiser det. De får gifte seg fra myndighetene sine uten at de egentlig er klar over det. Og der, grunnen til at vi droner er jo for at når dette belyses, og det er nok mennesker nede, så tar disse fiskerne og faktisk slipper ut den flokken de ofte får inn. Det kan være opp til 200 stykker som de presser inn her, hvor de da slakter dem i løpet av noen timer bare. Hva skal vi si mer da? Hvordan de slakter dem? Ja. Nå har de jo, før slaktet de dem utover hele bukten der, og ettersom at det er blitt så mye internasjonalt presse om det, så har de da tatt det under presenninger. Nå har de begynt å skjære dem bak i nakken, og så putter de en trekork, så ikke blodet skal komme ut, slik at vi får dokumentert det med bilder og film og satt ut på YouTube. Og da kan de blø seg i flere timer innvendig. Og den smerten de føler da, det er jo ikke, dette er jo pattedyr, så det er jo akkurat samme som vi skulle fått noen til å skjære oss i nakken, og så sette den i kork, og så skulle det blødde ihjel. Så dette er en torturmåte, og det å være vitne til noe sånt, og se det bare 50 meter fra åstedet, det er jo noe som berører en veldig. Ja. Så det er ikke så veldig rart. For tidligere så dekket vi ikke til så mye som det de gjør nå. Når vi var der nede, etter at de fikk delfinene inn i The Killing Cove, så la de presenning over, slik at ikke vi kommer til med kameraer og får belyst dette her for verden. Det var først etter at The Cove kom ut, da de fant ut at det er faktisk folk der som filmer dette her, og dette her blir lagt ut så hele verden kan se. Fiskerne gikk inn på YouTube for å se hvilke vinkler vi hadde filmet fra, og hvor vi sto. Så de kom jo opp og prøvde å jage oss vekk. Vi sto jo på områder hvor det ikke var lov å stå.
Vi ble jo dag nummer to så ble vi jo tatt av politiet. Det som er litt scary med å være i Japan er at du kan bli fastsatt i fengsel 28 dager uten grunn og ikke noen mulighet til å kontakte ambassade, advokat eller familie. Og fiskerne har jo blitt kjent for at de bærer kniv. Det er en risikofylt tur å dra ned dit hvis du treffer på feil person. De her er også involvert med mafian, som rett og slett sender ut torpedoer på deg hvis du tråkker for langt. Det er jo en pengeindustri, så da prøver de å beskytte disse pengene sine. Heldigvis for oss er jo japanerne et helt utrolig flott folkeslag, så de var jo veldig hyggelige mot oss, alle andre utenom disse fiskerne. Politiet tok oss veldig godt imot. Vi ble heldigvis ikke satt i fengsel. Men fiskerne merket vi jo selvfølgelig en veldig ubehagelig energi fra. De var ikke veldig interessert i å ta oss der, de ville ikke hilse på oss. Så det måtte vi jo holde litt avstand til. Samtidig som en person vi møtte der nede også hadde jo direkte kontakt med mafien, som vi måtte skygge godt unna når vi var der. Så det å dra ned dit, hvis noen har lyst til det, så er jo det kjempeflott. Men det er, man må huske på den risikoen det innebærer å ta den turen. En vi var der nede med, som dere også kan få se i The Cove senere, han ble også angrepet av fiskerne, og han som står og skriker på den traileren, han kaller vi private space, for han skriker helt inn private space, det er ikke lov til å komme hit, helt tullete, og dette her er jo ikke det som representerer kulturen i Japan, de er veldig rolige, de har veldig selvbeherskelse, men disse 26 fiskerne som det handler om da, de er av en litt annen type, og det har jo sikkert noe med at vi legger oss opp i deres arbeid, men det er jo ikke bare her man legger seg opp i andres arbeid. Vær så god. Og når vi da spør fiskerne, og de i Taiji, hvorfor gjør dere dette her? Hvorfor fanger dere delfinene? Hvorfor dreper dere dem? Noen sier at det er på grunn av kultur og tradisjon. De har holdt på å drepe delfiner fra, hvor tidlig var det? 1970-tallet. Mm. Eller opprinnelig hvaler. Ja. Men de gikk jo på delfiner, det var lettere å få tak i. Men da, forskjellen fra da til nå er at de hadde kanoer og ikke fullt så moderne utstyr som de har i dag. Nei. De har jo, ja. Det er teknologien, og båtene deres kan de kjøre fortere enn delfiner svømmer, og alle vet at delfiner svømmer utrolig fort. Så det var en mer rettferdig kamp i gamle dager, da, for å si det sånn. Og delfiner er jo så sagt flokkdyr. De svømmer i kjempestore familier, sånn som akkurat vi mennesker. Og når de da blir for eksempel jagt inn til denne bukten, så fikk vi beskjed den ene dagen vi var der, at fedrene da, i delfinflokken, de prøver å få med seg fiskerne innover, slik at pensjonistdelfinene, da, besteforeldrene, mødrene og barna, kan få stikke unna så de kan fortsette å leve. Så det er en egenskap kanskje mange mennesker ikke engang har, den der om å ikke være egoistisk, ikke sette seg selv. Og det gjør jo da delfinen, og det forteller hvor utrolig kunnskapsrike de er, og hvor mye følelse og hvor mye de egentlig skjønner av hva som skjer. Hvis familien deres blir satt i fangenskap, så lever flokken deres gjerne utenfor disse innhengningene for å vente på dem. Og da er det jo enda lettere bytte for fiskerne igjen å hente dem inn. Så det er en sånn tap-tap-situasjon for delfinene hvis ikke vi mennesker trår til å gjøre noe. Og det var derfor vi også ønsket å dra ned dit, fordi vi så hvor urettferdig den kampen her på en måte var. Delfinene har rett og slett ingen sjans når de blir jaktet innover fra langt ut på havet. Og det som er, det er så mange som ser på dette her og synes det er så fælt, men det hjelper ikke å sitte hjemme og si det her er så fælt. Du må dra ned dit og vise at du bryr deg, at vi lukker ikke øynene på hva som foregår i Japan. Det er jo derfor vi dro ned dit. Mm. Altså selv om det er frivillige organisasjoner der nede, så ville vi som privatpersoner, vi ville ned dit og så vise at vi som er fra et hvalfangstland, at vi også bryr oss om det som foregår i Japan. Vi godtar ikke det som skjer der. Det er jo derfor vi dro ned dit. Mm. Så det var sånn kort. Vi har en bloggside som heter hjelpdelfinenijapan.blog.no, der dere kan gå inn og se hele reisen på 10 dager. Det skal sies at det ligger noen klipp der som kan være veldig ubehagelig å se på. Vi var vel der den dagen, det har blitt kalt den verste dagen på 6 måneder, hvor delfinene hoppet på klipper og lå og blødde seg her i flere timer. Så bare vær litt sånn klar, hvis dere går inn og ser på disse filmene, vær litt forsiktig med hva dere går på. Vi har skrevet på sterke bilder og så videre, men det er ikke alle filmer vi selv klarer å se på som ligger på YouTube. Men ja, det var kort om oss. Vi har ikke gjort det der så ofte. Vi er jo, ja, det er vår første tur. Forhåpentligvis blir det flere hvis vi får samlet inn nok penger. Det er jo en dyr tur til Japan. Japan er jo ikke noe billig land å være i utgangspunktet. Men er det noen som har noen spørsmål, så må vi gjerne fyre løs om veien.
Dere fortalte at dere sto opp klokka 6 om morgenen og var borte 10 dager. Jeg lurer på om dere kan fortelle litt om hva dere gjorde, eller hvordan dagene var fylt, hva slags aktiviteter og... Ja. Så morgenen og fikk egentlig bare på oss tøy. Det var jo kaldt der nede. Det er, selv om man ser på filmene, så ser det ut som det er eksotisk og varmt. Men det var jo ja, mellom 0 og 10 grader. Da kjører vi opp en ås, som Camilla sa, hvor man da ser disse 12 båtene kommer inn i formasjon med delfinflokken foran seg. Da kjører vi til enten to ulike utkikksposter, sånn som dere ser på filmen her, hvor vi ja, bryter litt lov for å gjemme oss i busken. Hvor vi da dokumenterer fra at båtene kommer inn med disse delfinene til slaktingene over. Det er så tidlig om morgenen som det er ferdig rundt 11-12-tiden. Etter dette her så er man egentlig så slitne, man er så lei seg, man vet ikke helt hva man har opplevd, fordi det er så uvirkelig. Så da drar man egentlig bare på hotellet, klipper sammen alt man har fått av materialet, legger ut, sender mail som Julie sa, at folk rundt over hele verden ringer jo rundt for nå å legge press på ja, japanske ambassadene, sin egen regjering eventuelt. Vi hadde jo prøvd å få kontakt med VG, Dagblad, TV2 og så videre. De ville jo ikke skrive om det, så de har vel mest sannsynligvis noe med at vi er et badeland selv, og det er vel noen politiske greier derimellom som kanskje Japan og Norge samarbeider med. Men det er egentlig dagene, og så var det jo 2 dager av 10 hvor heldigvis at båtene ikke kom inn med noen delfiner. Eller at det ikke dro ut i det hele tatt, for det var så dårlig vær. Og da er det nesten sånn festdag, hvor man drar og ser på ulike kulturelle saker i Tahiti, da, som templer og så videre. Men det er vel den dagen fra 6 til 12 som er liksom tyngden, hvor du da er vitne til alt som skjer. Og man må jo være forsiktig, som jeg nevnte i sted, for du har jo alltid disse fiskerne som kommer opp på Tsunami Hill, der vi sitter, og leter jo i buskene etter oss. Så lenge politiet er der, så er, jo, er det trygt og godt, men hvis ikke de er der, så er det litt verre. Men det er egentlig dagen, sånn korte trekk, men ja, hvis dere ser på filmene vi har lagt ut, så vil dere få mye mer innblikk i hvordan det hele fungerer. Det er veldig, veldig tøft. Og så som Julie sa, The Cove, det filmen, den viser jo ikke noe blodig, den gir kun fakta. Det er en veldig fin film å lære om hva som foregår der nede. Det vi så, vi hadde jo prøvd å forberede oss ved å se på YouTube-klipp, men det å være der selv og høre den lyden av banger boat, som det ble kalt, med den stanga for å skremme delfinene inn, det å være der selv, høre den lyden, du hører delfinene, det kan ikke beskrives. Altså, når vi sto der, vi filmet jo, vi tok bilder, der og da fikk vi ingen reaksjon, men når vi på en måte kom tilbake på hotellet og fikk fordøyd det vi hadde fått sett, det var helt forferdelig, altså. Stemningen på hotellet, blant alle de organisasjonene som var der, og oss da, det var, folk kunne bare sitte der, og vi trengte ikke å si noen ting. Alle hadde virkelig fått kjenne på den følelsen der. Mm. Og ja, jeg må si at det er rett og slett en psykisk påkjenning å være der og se det. Du står oppe på klippene der, og du ser hva som foregår med disse delfinene, og du får ikke gjort noen ting. Eller vi får gjort noe ved at vi er der, men samtidig der og da, du ser disse delfinene, de prøver å komme seg unna. Det er blant annet white striped dolphin, som er en delfinrase som lever på dypt vann. De er ikke vant til å komme inn i cove hvor det er litt grunnere vann. De kaster seg opp på klippene, de skjærer seg opp, og du ser blodet spruter. Og dette her står vi og filmer og tar bilder, og vi får ikke gjort noen ting. Vi ser hvordan disse delfinene er. Du ser babydelfiner, og du ser... Nei, ja, det er helt forferdelig. Det kan ikke beskrives. Men jeg anbefaler alle å sitte og se igjen The Cove nå, som Julie og Camilla sa, at i den filmen så er det ikke noen direkte groteske klipp. Det er vel et klipp hvor du ser en delfin har blitt stukket, da, for det gjorde du før, de stakk den bare med en spyd, som prøver å stikke av mens den blør seg her, og så drukner. Men resten for meg, det var masse informasjon, og den vant jo Oscar for beste dokumentar, så det er verdt å se. Men det er jo ikke alle delfinene de stikker i hjel heller. De drukner jo mange av dem. De binder dem etter halen og kjører da i båter. Så delfinene drukner. De har ikke sjans til å komme opp og få luft. Så ja, det var mange måter å gjøre det på. Det er det. Vi skal søke om litt gat nå til sommeren, og vi håper jo å få penger til å støtte inn der. Vi brukte 20 000 per person forrige tur. Som student er det vel alle pengene vi hadde spart på mange år. Så vi håper å få kommet oss ned dit igjen når sesongen begynner, eller etter jul igjen. Men det kommer jo litt an på om vi får inn noen midler, om folk ønsker å støtte. Men det er veldig viktig at man har internasjonale folk som er der, ikke bare japanske som bor i landet, for de har jo ikke så veldig mye peiling på
dette som skjer. Det er selvfølgelig det er flere og flere som får vite om dette, men det er fortsatt veldig begrenset i forhold til hva folk i USA, England, Kanada, Tyskland og så videre, de vet jo mye mer om det. Så vi har jo veldig lyst til å dra ned igjen, selv om det er en veldig tøff tur. Så hvis vi får inn nok penger, så blir det det. Og da skal vi jobbe enda mer med å få det ut på TV2 og overalt, sånn at flere kan få vite om dette her. Og hvis man ikke ønsker å støtte oss, så kan man støtte Save Japan Dolphins eller Sea Shepherd, som er der da daglig de 6 månedene. De er store organisasjoner, så det er trikk til å sende penger dit. Og ikke gå i noe sånn SeaWorld, eller se på delfiner, eller klapp dem. For de dør så sinnssykt mye fortere, fordi at de får bakterier. Det er ikke naturlig for dem å leve i en liten boble. De har jo hele havet som sitt hjem. Og da de Men da, man sponsorer jo da slaktingen i Japan ved at man drar på disse akvariene og ser på delfiner. Altså, Johan og jeg, begge to har jo vært på sånne akvarium, men det var jo før vi fikk vite om hva som foregikk i Japan. Det her fant vi først ut i oktober i fjor. Mm. Så det er jo så mange som på en måte har støttet deg og er så uvitende om hva som egentlig skjer da. Mm. Så jeg skammer meg jo ved at jeg har vært der, men jeg var jo uvitende. Jeg visste jo ikke hva som skjedde. Og det er det jo ingen andre som gjør eller de som drar dit. Jeg håper jo ikke de som vet om det drar dit på en måte. Nei, det som er at myndighetene tjener penger på dette, det er et pengespill i bunn og grunn, og hvorfor skal de stoppe det når de tjener så mye som de gjør? Da må man da få inn ulike grupper, eventuelt i Japan, da, som har interesse av å hjelpe dyr, som da disse delfinene. Men jeg vet om at det skjer endringer hele tiden nå, som kan hjelpe til at det vil få en slutt slik det har vært før. Så det er en tidkrevende prosess, men det kommer til å skje. Vi har jo folk som amerikanere som bor i Japan og jobber daglig med dette her også. Så det er et spørsmål der nede da. Spørsmål. For jeg tenkte sånn, i forhold til etter filmen kom ut, på en måte du sier at det fiskerne har på en måte gjort litt mer for at de skal skjule det, men er det noe annet som har skjedd på en måte? Er det noe annet som du merker etter filmen kom ut, at noe har blitt bedre, liksom? Det har vel blitt mindre natt. Har ikke mindre antall iblant, som jeg sa, så slipper de ut. Etter at filmen kom, så er det litt flere som kommer dit, fordi man blir uten av hva som skjer. Og da har man jo klart for å slippe ut flokker hvis det står nok press på fra stranda og så videre. Men hovedsakelig det som har skjedd, er jo at de har klart å dekke seg til mer og mer. Og når vi eventuelt drar tilbake neste sesong, så har de sikkert funnet nye triks som gjør at vi ikke kanskje kan se noen ting, det vet vi jo ikke. Vi bruker jo, som vi sa, der vi sitter, det er jo ikke lov i det hele tatt å være der, vi kan jo bli fengslet for det. Så klart vi har tatt opp noen sperringer der, for der er det jo bare et gjerde vi kan fysisk hoppe over. Det kan kanskje bli vanskeligere neste sesong. Så de har gjort endringer for at dem følger jo med dem også, de vet jo hvor vi er, så de klarer jo å forhindre oss i å få til at vi får ut klipp, da. Men at flere har blitt vitende om det er vel hovedsakelig det som har skjedd. At man har kommet ned og man har de som man kaller dem co-guardians, som er der daglig da. Som passer på å dokumentere dette, som bare gjør det enkelt og greit vanskelig for fiskerne daglig. Det er jo målet vårt, sånn at de må jobbe enda hardere for å få til dette her, og kanskje de slutter ikke orker. Fordi det blir såpass slitsomt for dem. Vi står jo oppe i ansiktene dem og prøver å prate med dem og få dem til å slutte, men det er ikke bare. De tjener jo penger på dette her, det er vel de som tjener best i hele Taiji. Vær så god. Ja, alle tre sier at internt i Japan så er det veldig lite kunnskap om det her. Har det blitt noe bedre i det siste? Er det noe press på grupper eller fra folk i Japan? Ja, det har blitt sendt ut til Cole. Til utrolig mange husstander i Japan, på japansk, som Rick og en gruppe har fått enten oversatt til japansk, så The Cove kom i posten til mange av innbyggerne, spesielt i Taiji. Så det er jo en utrolig flott måte til å få japaneren til å vite det. Det er veldig dårlig utbredt engelsk der, så man får ikke gjort så mye hvis man ikke får noen til å tolke det da. Så vi hadde jo noen japanere nede som pratet for oss når vi hadde direkte kontakt med andre japanere da. Men det er jo en stor forskjell at man har fått sendt ut disse filmene som er på japansk, da spekker man ut direkte. Julie. Så der har vi et veldig stort problem. Det er fordi at japansk fjernsyn er jo statsstyrt, og det har vært mye på nyhetene, og de latterliggjør The Call og sier at den er manipulert og at ikke det er sant. Og japanere har utrolig respekt for sin regjering. Det ser vi jo bare nå med radioaktivitet og hva som har skjedd
i det siste i Japan, hvor japanerne nå selv faktisk har begynt å skjønne at det har blitt løyet til i forhold til radioaktivitet. Vi håper at de kanskje nå vil begynne å skjønne at de har blitt ljuget til når det gjelder delfinen også. Men per i dag så har ikke The Cove vært filmen The Cove blitt noe suksess i Japan, fordi at de har blitt fortalt og stole på at dette her er bare tull og tøys og manipulert. Og for et par uker siden så var det faktisk japanske turister i Taiji, for Taiji er et veldig, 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 veldig vakkert sted. Så hele poenget vårt er jo å prøve å ikke bare ta fra fiskerne levebrødet deres, for det er en ting, vi vet ikke hvor pengene går hen, for det er en annen greie. Men gjøre om dette her til en, hjelpe dem til å gjøre dem til en økolandsby. For her kunne de faktisk tjent penger på turisme, ved for eksempel med at de kunne være med i havet med delfiner i det fri, altså svømme med delfiner i det fri på delfinenes premisser. Og nå nylig, etter at de utvidet denne slakteprosessen ut mai, så var det hvaler som var fanget, og uheldigvis av fiskerne, så var det en del japanske turister der, og de brøt sammen og begynte å grine. Vi ante det ikke. Så vi må på en eller annen måte få dette videre ut til Japan. Men de tror ikke på det, for de har så, altså de har så respekt. Og det ser du på, altså, det ser du på TV, altså, dette her, det er ikke tull, altså. Det er sånn de er. De har så respekt. Disse fiskerne, eller slakterne, eller hva man skal kalle dem, de er en gruppe på 26 personer. Det er en liten klan for seg selv, men resten av japanerne er et fantastisk hyggelig folk. Og jeg har jo lederen for den organisasjonen som jeg representerer. Han er jo amerikaner og bor i Osaka, og er lærer på en japansk skole, og jobber jo med japanske studenter, og de er jo helt sjokkert, og også mot dette her. Men det er liksom klue. Det er som Norge og hvalfangst, altså. Hvordan skal vi få slutt på hvalfangsten? Men forskjellen er at vi vet i hvert fall at det skjer. Selv om ikke det står så veldig mye skrevet om det i media, så vet ikke japanerne at det faktisk, for at japanere liker delfiner, de synes det er nydelig dyr. Så de går og viser bilder der. Jeg tror ikke på, de tror det er manipulert. Jeg er litt nysgjerrig på hva slags reaksjoner dere har fått etter at dere kom igjen, som pågår på bloggen og fra i hele natt. Ja. Vi har blitt kalt rasister for å dra til Japan for å kjempe for denne saken. Vi har blitt trua med at mafian skal komme og ta oss og sette oss ned på havdypet. Men altså 90% har vært kjempepositivt, og folk er jo helt fra seg over hvor modige vi er, og så videre. Men ja, det er hovedsakelig at vi har fått positive tilbakemeldinger, selvfølgelig. Ja, så er det jo veldig mange som har sagt, hvorfor støtter dere ikke den organisasjonen, hvorfor gjør dere ikke det, det finnes dyr som har vondt her, det er dyr som har vondt her. Men altså, man kan ikke hjelpe alle, og vi har konsentrert oss om en sak som vi virkelig brenner for. Og jeg mener personlig da, at hvis jeg skulle donere penger her og reist rundt omkring i verden og støtte alt, det går bare ikke. Man har ikke ressurser til det, og i hvert fall ikke som student. Altså, hadde jeg ikke hatt noe jobb og ikke hatt noe skole, så da kunne jeg hjelpe mange flere enn bare delfinene i Japan. Men det er det som har treffet meg, og det er det jeg ønsker å støtte. Og da, det er så mange andre som støtter andre ting, og da må jeg støtte det og jobbe for det som jeg brenner for, da. Jeg kan tenke på, er det kun på dette stedet det foregår? Nå er ulike steder i Japan, men Taiji er en av de verste stedene. Så var det en by som ikke er så alt for langt fra Taiji, hvor de stoppet med delfinjakt for noen år siden, fordi det var rett og slett ikke flere delfiner i området rundt, da, fordi de hadde slaktet så mange. Så det er det som er det skumle med dette her, om delfiner blir utslettet på en måte i visse steder, så vil det til slutt havet ikke fungere heller. Det er med samme med fisken, hvis ikke det finnes fisk, hvordan skal vi mennesker overleve? Det blir den samme rutinen som man må ha. Ja, det finnes jo i
ved feriene også. Du har jo her i nærheten av Norge også hvor det skjer da. Men akkurat her er det så grotesk da. At når du først ser det så blir du på en eller annen måte grepet da. Det blir i hvert fall vi. Men Haiti er det eneste stedet hvor du blir klappet på den måten. Mm. Bolts, fordi de bruker disse her stengene. Det er kun Taiji som gjør det på den måten, og det er kun Taiji som selger til akvarium. Det er derfor vi konsentrerer oss om at... Ja, og det er derfor vi konsentrerer på Taiji. Da er det lettere å jobbe det mindre senere, da. Men hva er fortsatt, så begrunner de at det er en skole av kulturer? Ja, det sier også, ble også fortalt at delfinen spiser opp fisken deres. Pest control. Ja, men det vil også prøve å si at delfinen har alltid vært der. Delfinen har spist fisken. Fisken blir ikke borte på grunn av delfinene. Det er jo levebrød dem, så på å si. Det er jo vi menneskene som har begynt å fiske mer fisk. Det er vi som gjør det, at det blir mindre fisk i havet. Det er ikke noe med delfiner, valer eller whatever å gjøre. Det er på grunn av oss. Det er jo overfisking i Japan også. Når vi var der nede, hvis dere kom på bloggen vår, så var vi på Fish Market i Katsura. Det er en kjempestor marked med fisk de tar inn hver morgen. Og der var det tunfisk som er så store. De kan bli opp til 2 meter lang. Det betyr at fisken rekker jo ikke å produsere seg og bli store før den fanger i munnen din. Og derfor har det blitt mindre fisk i havet. Og det er jo noe med oss mennesker over, fordi vi fisker dem inn så veldig fort. Og vi har jo blitt flere befolkninger i hele verden, og derfor trenger man mer mat selvfølgelig. Så det har ikke noe direkte tilknytning med delfinene å gjøre. De som Camilla har sagt, de har vært der alltid, og det var mange flere før. Så, ja. Noen flere spørsmål, eller noe dere lurer på, eller kritikk, eller... Om Julie vil utføye til noe mer? Ja, jeg kan si det er utrolig intelligente dyr som tar vare på hverandres babyer. Babyen er sammen med moren sin i kanskje 2 år. De kommuniserer med hverandre. Nyeste forskning sier jo nå at nå er det noen som mener at man har begynt å klekke enkle koder med kommunikasjon, og den kommunikasjonen de har senere er faktisk veldig avansert. Den er så avansert at folk vil få det over sveis. Det er klart at for de som spiser kjøtt, så er det jo ikke noe hyggelig å vite hva de spiser, og de vil helst ikke vite det, men nei, det er bare, hele prosessen er verre enn et slakterhus, det er unødvendig, det er ikke tradisjon, det er bare løgn og bullshit fra Taijis side. Tradisjonen er, ja, det er en gammel hvalfangstby, dette begynte de med i 70-årene, det er ingen tradisjon i det hele tatt. Så det må stoppes, så hjelp til. For det virker jo som det folk gjør mye der, er jo å liksom være der og filme og The Cove og sånn, og det liksom handler mye om å snike seg inn og få bilder for å få vist folk hva som skjer. Og det er jo noe som jeg har sett, eller en del som har vært aktive nettverk og sånn i Norge og har gjort pelsformer, det er jo også det samme prinsippet liksom å komme inn, ta egne bilder og få vist folk hva som egentlig skjer. Men tror du, eller hvis de greier å sperre området mer og sånn, man skulle jo tro at de ville satse på det på en måte. Tror du det blir vanskeligere å liksom drive kampanjen videre hvis man ikke greier å være der og følge med? Eller det er vel en viktig del av hele liksom, kampanjen og det å være der, er det ikke det? Det blir jo vanskeligere. For å si sånn, mange av de som er der nede er jo tusen ganger verre enn oss når det gjelder aktivisme på dette området. Folk vi har møtt der nede, de gjør hva som helst for å få det bildet. For det er jo de verste bildene, det er jo det som på en måte treffer folk, da. Det er jo det, det er det som åpner øya til folk, og ser det mest groteske. Men jeg mener, om fiskerne gjør det såpass bra at man ikke kommer til å få de bra bildene, så er det jo det at man er til stede, at man er der og viser at, ok, selv om vi ikke får de bra bildene, da, så er vi der for det. Vi vil at dette her skal stoppe. Så selv om man ikke får bra bilder, så er man der. Ja, det gjør det jo vanskelig. Ja. Jeg lukte litt på et forhold til den delen som går på at de ofte selger dette liksom, delfinkjøttet, og
og markere med et annet navn, liksom, gjørs det noe, er det noe kampanje, eller gjørs det noe arbeid for å gjøre folk oppmerksom på det, da, på den delen? Det kommer til å ta det for seg, det er veldig godt. Det finnes jo til skolebarna, og det ble jo avviklet etter den filmen her. Det har jo noe med at det er jo 20% mer kvikksølv i delfinkjøtt enn det mennesket kan få i seg, og man blir misfoster hvis man spiser over tid. Men etter den filmen så ble det hvertfall avviklet at skolebarn får det. Men fiskerne spiser jo fortsatt, og det er veldig rart, fordi jeg er fullt klar over at det inneholder en kvikksølv som er skadelig, da. Men jeg vil aldri spise det. Det ser helt jævlig ut da. Ja, det er svart kjøtt. Ja, svart kjøtt med hvitt sånn fettstriper rundt. Så jeg får se det på filmen, det er ikke veldig innbydende. Men jeg anbefaler alle å sitte og se den filmen, den er veldig forklarende og veldig flott, og det blir sikkert noen rørte øyne. Det blir det hvertfall på oss. Så er det bare å gå inn på bloggsiden vår og se filmer og bilder der, og lese mer om hva som skjer, og hva vi gjorde daglig til enhver tid. Og vi prater litt engelsk og litt norsk da, som vi hørte her, fordi vi har jo en del internasjonale folk som følger oss på den bloggen, så det får bare plutselig er litt engelsk, og det er litt norsk. Man tenker ikke helt på hva man gjør når man sitter i den situasjonen. Ja. Takk. Ja, takk.